Venstre hadde landsmøte i, på Fornebu i helgen, og en debatt som kom opp der, det var jo selvfølgelig for og mot verneplikt. En debatt som har gått igjen i Venstre de fleste partier veldig mange ganger. Før jeg begynner på det Odd Einar sa, så skal jeg ta en annen perspektiv av det, og det den kjønnsnøytrale verneplikten. Ja. Hva så mye med demokratisk med kjønns? Nøytral verneplikt. Ja. Har verneplikten mer blitt ordningen blitt mer rettferdig fordi vi kjønner kjønnsnøytral? Nei, det i mindre tvang i hvert fall. Ja. Er det ikke slik at det en del andre partier, Senterpartiet og Arbeiderpartiet, de vil ha det? Ja. Og nå har vi Venstre også alle. Ja vel. Er det her mer demokratisk? Men kjønnsnøytral, betyr det, betyr det uten kjønnsorgan? Nei, ja. Det Troms Venstre nukka, så skal jeg. Vel, Troms Venstre har jo faktisk foreslått at det skal stå tre, at du passer kan ha tre ulike kjønn, så man vet jo ikke helt hvordan det kommer til å gli inn der, men ok. Jo, jo, men vi har jo tre våpengreiner, så det blir jo en for gen for hvert kjønn da. Men nå er jo norske forsvar i antall blitt så lite at du kan nesten bare ta inn de kjønns, de som ikke har kjønn, for å si det sånn. Ja. Det er umulig det. Men hvordan kan folk som er for verneplikt, nei, mot verneplikt, si at ok, det er greit med verneplikt så lenge kvinner også får det, driter ikke de veldig mye prinsippene sine? Ja, jo. Fent meg, er han for verneplikt eller ikke? Altså, ikke bare sånn at den skal inkludere, ok, det er greit med slaveri, så lenge alle andre, veldig mange andre også blir slave. Det blir litt den samme holdningen. Jo, det blir jo da, sånn så å si at, nei, jeg synes det noe herk for at jeg har gjennomlevd det. Men ja, samtidig så skadefryden min større enn kjønnsdriften, så derfor så synes jeg det greit hvis vi kan plage andre med det. Ja, ja. Jeg vet ikke helt om en mann som vant med tungt artilleri skal diskutere kjønnsdriften på, men... men det er jo... tunge kanoner, hva, Atvik? Ja, det er også... Men det problemet er jo at det vitner jo om en sånn fullstendig at man ikke er oppdatert på forsvarspolitikk i det hele tatt. For det, altså, det litt sånn at der, på ene side så skal man ha, som man har i dag da, et av verdens mest teknologisk avanserte forsvar som faktisk Norge har. Det er bare at det er så lite, men det er faktisk teknologisk ledende. Samtidig som man skal liksom betjene det med vernepliktig, så ikke klarer å bli opplært på 12 måneder til å betjene det forsvaret her. Så det er jo et hykleri uten like. Hele greien. Det er jo fantastisk logikk. Altså enten så må du jo ha et semiprofessionelt forsvar, der du minimum har 3-årskontrakter, sånn at du er... Litt som Israel, kan man si. Ja, eller USA, eller noe sånt. 3-års, 5-årskontrakter, sånn at du får lært opp folk. Og så har du samtidig... tid til å så dra nytte av de, sant? Men på 12 måneder så har du ikke lært de noe som helst, bortsett fra å barbere seg og ugagn, og så med en gang du de er i stand til å nesten kunne noe, så hiver du de ut igjen. Ja, det er liksom det som, altså på, under den kalde krigen så var det viktig at du hadde jævlig mange folk som kunne grave en skyttergrav og skyte med noe tre, liksom, og det var masser av folk som var viktig å ha, men sånn er ikke verden en greie. Man har politisk bestemt at vi skal ha et innsatsforsvar, som betyr at du trenger mye færre folk, ja, og mer kompetanse. Før så skulle vi ha mange folk som kunne ting for så vidt like dårlig, i dag skal vi ha få som kan ting bra, ja, men samtidig så må man jo finne den rette balansen. Du kan ikke bare en soldat som skal kunne alt. Nei. Og bare et lite sånn apropos til dette her, det er jo et tankekors og sikkert egentlig et sykdomstegn for det norske forsvaret anno 2013, er at vi har bare en tiendedel av antall vernepliktige som vi hadde for 40 år siden, men vi har like mange generaler, eller papirflyttere. Ja, det er sant. Så kanskje mer soldater og mindre papirflyttere kan være konklusjonen? Flere støvler og mindre papirflyttere. Ja, mer engasjerte og dediserte og dermed profesjonelle soldater. Hurra! Vi går tilbake mer om forsvar etter denne.